Språk utvikles I samhandling med andre, og leken kanskje den aller viktigste samhandlingsarenaen for barn I barnehagen. På denne måten leken en sentral del av barns språk hver dag. Lek og samspill med andre en viktig arena for trivsel, tilhørighet og utvikling av vennskap mellom barn I barnehagen. Gjennom lek får barn utløp for sin fantasi og nysgjerrighet. Siden alt på liksom, tør de også å utforske ting som I virkeligheten litt for spennende, for eksempel å fekte med et monster eller svømme I en foss, eller balansere på steiner I en lavasjø. Drømmer og ønsker som uoppnåelige utenfor legeverden, går I oppfyllelse I legen. I hverdagen så det de voksne som bestemmer. De bestemmer når man skal stå opp og spise og gå ut, men når barnet leker, kan det selv bestemme og selv sette rammene for dag og natt, sulten og mett. Leken har på denne måten en stor verdi I seg selv, men I leken ligger det også et stort potensiale for læring og utvikling. Leken en helt naturlig del av det å være barn. Og barn leker nesten hele tiden. En banan blir til en telefon, og selv om man bare 4 år, kan han lett påta seg rollen som ansvarlig mor. I takt med språkutviklingen blir leken mer og mer sosial. Da de yngste ungene leker ved siden av hverandre, såkalt parallelllek, leker 2-3-åringen stadig mer sammen med hverandre. Dette henger blant annet sammen med at 2-3-åringen nå har tilegnet seg såpass mye språk, at det faktisk mulig å kommunisere språklikt I leken. Dess mer språk ungene kan, jo mer bærende blir det verbale samspillet for og I leken. Barn utvikler sin egen språkkultur når de leker sammen. Selvsagt vi voksne viktige språkmodeller, men ungene lærer språket som brukes I leken av hverandre, og de bruker et annet språk I lek enn når de snakker med voksne. Språket som brukes I rolleleken skiller seg fra dagligtale ved at det mer eksplisitt, det vil si konkret og direkte, som for eksempel «Nå ble det liksom natt, og da måtte alle sove». I tillegg lekespråket mer litterært enn dagligtale. For eksempel «Jeg måtte redde den nydelige prinsessen fra den farlige trollmannen». Det faktisk en sammenheng mellom denne type språk I førskolealder og lesing på et senere tidspunkt. Fordi leken foregår I fantasien, lekespråket ofte situasjonsuavhengig. Lek kan derfor være ganske språklig krevende, kanskje mer enn det vi gjerne tenker over. Innenfor rammen av leken drives barnets språk fra det enklere her- og nå-språket til det mer komplekse og abstrakte der- og da-språket. Potensialet for språktilegnelse enormt når barn leker sammen, men for at barn skal tilegne seg språket som brukes I leken, må de også få mulighet til å delta igjen. I tillegg til at barnet tilegner seg nye ord, begreper og mer komplekst språk I samspill med andre, så gjør de seg også erfaringer med at språket kan brukes til å påvirke eller lette samspillet. Ta for eksempel Henrik og Trym, som har bestemt seg for å leke politi. Henrik har lyst til å være den mektige politisjefen. Først var politisjef, sier Trym. Henrik tenker, ok, men du vet at sheriffen bestemmer like mye som politisjefen. Ja, det var han sheriffen jeg ville være, sier Trym. Det Henrik gjør her å ta et språklig og sosialt utenfra perspektiv. Av erfaring så vet han at Trym vil protestere hvis han ikke får være sjefsrollen. For å få det som han vil, tilpasse og justere Henrik språket sitt slik at han oppnår det han ønsker. Å bli politisjef uten at leken ødelegges av at han og Trym ender opp med å krangle. Ferdigheter knyttet til hvordan bruker språket I samhandling med andre, såkalte pragmatiske ferdigheter, bidrar til at barnet lettere får innpass I lek, samtidig som det større sjanse for at leken opprettholdes og ikke bryter sammen, når de som med kan justere seg etter hverandre. De fleste forskere enige om at samspillslek, for eksempel rolleleg, har stor betydning for barns kognitive og språklige utvikling. Den kognitive utviklingen handler blant annet om tenkning. Det imidlertid ikke leken I seg selv som fremmer barns språk.
Det er først når barnet er aktivt deltakende I leken at leken blir en arena for språklæring. Når barnet får bruke språket sitt aktivt, for eksempel gjennom forhandling, som også kan innebære både krangling og problemløsning, så gjør det seg erfaringer som bidrar til å utvide språket. Barn tar og får ulike roller I leken. Noen av disse rollene språkrike. Barna må sette ord på, forklare, gjøre avtaler og forhandle. I andre roller brukes nesten ikke verbalspråket I det hele tatt, for eksempel når man hund eller en baby. Det finnes selvsagt eksempler på hunder som snakker og babyer som kommanderer hele familien. Og det å være baby eller hund kan være et springbrett inn I den språklige rollelegen, men det et varseltegn om det de samme ungene som til stadighet ender opp med de språkfattige rollene. For det jo sånn at barn som bruker språket sitt blir også gode I språk. Til tross for at barn som tar eller får sånne språkfattige roller kan gjøre seg erfaringer med andre barns språkbruk I lek, så får de ikke selv den viktige erfaringen med å bruke språket aktivt. Fordi aktiv deltakelse I lek har stor betydning for barns språklæring, så det viktig at alle barn I barnehagen blir inkludert I og får tilgang til denne språkfremmende leken. I tillegg til at språk utvikles I samspill med andre, har språklig mestring også betydning for barns tilgang til lek og samspill. Nyere forskning viser nemlig det at det systematikk I hvem som aktivt deltakende I lek I barnehagen og hvem som ikke det. I en studie hvor man undersøkte språk og lek I barnehagen, finner man at det en sterk sammenheng mellom språklig mestring og deltakelse I lek. Barn som har gode språklige ferdigheter også de som I størst grad inngår I aktiv lek med andre. Barn med svage språklige ferdigheter leker ofte alene og blir ikke bærende I lek over tid. Det finnes flere forklaringer på hvorfor barn med svage språklige ferdigheter faller utenfor leken. Tidligere forskning viser at barn sensitiv for andre barns kommunikasjonsferdigheter og velger ofte å leke og samhandle med de som har like godt språk som seg selv. Barn med svage språklige ferdigheter blir hyppigere avvist og unngått av sine jevnaldre enn barn med typisk, det vil si normal språkutvikling. På denne måten kan ekskludering være en årsak til at noen barn faller utenfor leken. På den andre siden er det vanskelig å delta I lek som språklig kompleks når man ikke forstår og blir forstått. Da det lettere å trekke seg unna lek som man ikke mestrer. Uavhengig av årsaken til at barn strever språklig I barnehagen, kan språklige begrensninger hindre barns deltakelse I lek som fremmer språklærelse. De voksne I barnehagen spiller derfor en viktig rolle I å legge til rette for at alle barn I barnehagen får delta I lek med andre barn. Men hvordan kan man sørge for at alle får tilgang til lek og utvikler språket sitt I lek med andre barn I barnehagen? I filmen «Med blikk for språk» ser vi nærmere på hvordan man med utgangspunkt I lek kan legge merke til barns språk som første steg I arbeidet med å inkludere alle I leken.